Der var vi. God dagen, god dagen. Da har vi en lydnytten video på gang. Scott har jo lansert nye tohåndstenger. Og det er jo ganske artig, må jeg si. Det er vel bortimot 10 år siden forrige gang, så når Scott først lanserer noe, så bruker det ofte å være ganske mye bedre enn det som har vært tidligere. Og det er jo rett og slett Scott Swing. Ganske tøft navn, må jeg si. Den nye 2-ånds- og 1-åndsstanger etter laks og sjøret. Så det er jo stenger de har brukt nå de siste par årene på å utvikle. Jeg har vært så heldig at jeg har fått teste litt stenger underveis, så jeg har jo visst litt hva som var på gang. Og jeg må bare si nå når stengen er ferdig at det er mye snadder folk har i vente. Så det synes jeg er litt kult da. Så den videoen her så går jeg bare litt over de nye stengene, fortell litt generelt om det. Og så tenker jeg at de som ser på, hvis det er ting man lurer på, så spør man bare i kommentarfeltet under videoen. Der jeg også putter linker til stengen og info om priser og litt sånn. Så hvis du spør der det du lurer på, så lager jeg litt oppfølgingsvideoer. Så jeg tenker jo kanskje videoer med lineanbefalinger til hver enkelt stang, og ikke minst kanskje litt sånn her 13,8 versus 14,1 foten, hva er best, og så videre. Noe i den duren, men jeg er i hvert fall nysgjerrig å høre på hva folk lurer på, og så kan jeg lure meg på noen fisketurer gjennom høsten og prøve å lage noen flere videoer om det. Men det er en ganske stor serie med stenger det her. Nå husker jeg nå ikke farta, men jeg lurer på om det er rundt 14 stenger. 2 av dem er enhåndsstenger, og det er jo veldig glad i enhåndslaksefiske, så det synes jeg er litt stas. Og det man skal være et obs på her er at det er 2 ganske forskjellige enhåndsstenger. Så du har ei i klasse 8, og så har du ei i klasse 7. Begge er 9,8 fot. Så den som er i klasse 8, det er på en måte deres litt sånn heavy duty laksestang. Den er designet for å bruke med kraftige VF-liner, eller kanskje aller helst skyteklump, som jeg har her. Håndterer det helt amazing. Har en mye strammere topp enn hva du kanskje er vant med fra Scott, og så er den myka litt opp nedover i bunnen her, sånn at du får spent opp hele stangen på et speikast. Du får en vanvittig god stang å kjøre fisk på, og det blir bare jevnt over en ekstremt lettkastet stang med sykt mye power. Og det som kanskje er det aller nyeste med svingserien og sånn teknologimessig, er at Scott har klart å lage en recovery på de stengene her som er ulikt alt annet jeg har brukt til dette fisket. Så den stangen her når hun retter seg opp, det går kjapt, og det gjør at du får høy linhastighet ut i elva, men ofte med stenger som retter seg litt opp, så blir det mye vibrasjoner. Det er det ikke i det her, og det synes jeg er så gøy. Sånn som her så har jeg prøvd å liksom overbelaste stangen med lina. Her har jeg en skyteklump på nesten 25 gram på en 9,8 fot, klasse 8. Og det er for tungt for stangen, det må jeg bare si med en gang. Men det funker som faen for det. Helt rått, og da jeg setter stoppen, så stopper stangen, og så går det lina vakkert ut i elva. Vanvittig tøft. 7-eren, den er litt mer finfiskestang. Det er stangen jeg vil ha brukt til rippling hitch, bomberfiske, småelve i Finnmark med VF-line, litt mer sånn kosefiske etter laks. 8-eren, det er litt mer den her allround, kraftige enhåndsstangen til ordentlig laksefiske. Og det var vel det på 1-ånds. Når det kommer til 2-ånds, så er det skal man være obs på. Der er det også typ 2 aksjoner, litt sånn som det er på 1-ånds. Du har alle de skottstengene som kommer med det her fremre håndtaket, og gjerne er 12,8 fot, 13,8, 14,8 fot, og så er det vel noen sånn 13,5 foter inne der også. Og noen 11,8 foter, tror jeg det var. De har ikke jeg prøvd den da. De er en slags videreføring av T2H, T3H som Scott har tidligere. Litt dypere stenger, som er litt roligere. Det jeg liker å kalle som litt sånn kosestenger. Men sjukt deilig å fiske med. Sånn som det her er 12,8 foten i klasse 8. Det er bare kanonkula. Den lades i dypet, retter seg fort opp og gir god linhastighet, men du får litt den der god-feelingen når du kjenner at det liksom spenner seg litt opp i korka på stangen. Og sånn er litt aksjon på alle de stengene der. Unntaket er 14,1, 15,1 og 16,1 foter. De er strammere, men vi kommer tilbake til dem. Dere vil se at det er litt nye snellefester på det her. Det er selvfølgelig top notch, det er skott tross alt. Så har de laget en ny bøtt, som har en sånn liten forhøyning i midten her. Sykt deilig når jeg holder skytlinja. Synes den er mye bedre enn mer slett og rett handtak. Så har du det fremre handtaket. Det er også helt nytt, så jeg må lage det ganske tynt her. Litt tjukkere der, og ganske tynt her. Jeg var litt skeptisk når jeg kjente på det første gang, og så har jeg fisket med det. Ups. Og jeg tror det her er mitt sånn favoritthåndtak på en 2-ås. Det er så godt å holde, men klart jeg har ikke så store hender, men veldig, veldig godt. Så vil du se at på alle 2-åsstengene så er det også nye styringer på de her stengene. Så den er litt sånn vinklet fra deg, og litt mindre i diameter, og tanken der er at det skal gi litt mindre krøll på skytlinja. Jeg har sett flere merker og brukt lignende sånne typer ringer de siste årene, så det er sikkert en grunn for det. Jeg har nå testet det noen uker, og jeg vet ikke om jeg får mindre krøll, men jeg får i hvert fall ikke mer krøll. Og det er vel det å si om de stengene. Så har du Viking Sticks. Det er i hvert fall det Scott kaller det, synes jeg er litt kult. Det er jo 14,1, 15,1 og 16,1 foter, som er liksom heavy duty laksestenger til skandinavisk fiske fra Scott. Og det er jo kanskje de jeg er mest begeistret for, det må jeg innrømme. Jeg har vært heldig å teste mange prototyper nå, de er liksom blitt litt og litt bedre for hver proto, og de endelige stengene er rett og slett helt amazing. Og de stengene her, mange vil spørre hvordan de er i forhold til Rayden. Det jeg vil si er at de her er dypere, de flekser lettere ned i bunnen, og har en litt strammere topp, men bedre recovery. Så selv om stangen flekser ned, så vil jeg absolutt si at hun er rask for å rette seg så fort opp igjen. Og det som er så gøy med det her er at selv om den stangen er rask og retter seg fort opp, når du setter stoppen i fremkastet, så stopper den stangen å vibrere, og da får du de sykt fete linebukten og den følelsen av kontroll som du gjerne ønsker på en 2-åsstang. Det første jeg la merke til når jeg fikk stengen i juli og begynte å kaste, var at jeg vrir ikke, altså stangen vrir seg ikke når jeg kaster, selv når jeg kaster dårlig. Sånn som jeg er ikke noen stor venstrehåndspeiekaster, jeg gjør det for at jeg må, men jeg har aldri kastet så bra med venstre som med de her, så selv om det er en rask aksjon, utrolig lettkastet vil jeg påstå når jeg klarer å kaste bra med venstre. Så selv de gangene jeg vrir litt og kaster litt dårlig, så vrir ikke stangen seg like mye, og så får du lina ut der du vil ha. Og i og med det at de har myket den litt opp i bunnen her, kontra før, så synes jeg også det er bedre stang til singlespei og vinkling og den biten der. Men så er det jo mer enn nok power til å takle de råeste synkelinn. Så sånn som på 14,1-foteren her, så har jeg stort sett rigget med 35 grams headway belly, med gjerne 12 eller 15-fotspisser, og det funker som faen. Men det er ganske allsidige stenger, så du kan gå faktisk ned i vekt også, og bare forlenge tuppen hvis man ønsker det. Den 15,1-foteren er jo deres sånn ultimate heavy-duty-laksestang, synkelinestang, den og 16,1-foteren. Og den har jeg også brukt ganske mye, selv om vannstanden er lav, og det er så lett å kaste med. Og jeg har ikke veid stengen, Scott bruker ikke å opplyse så mye av vekt. Jeg skal nå veie dem når jeg kommer hjem. Og jeg er jo egentlig ikke så opptatt av vekt på stengen. Mange gjør en greie ut av det på sånn reklamevideo og sånn, men altså, det viktigste er hvordan kjennes stangen ut når du kaster med den. Og de her kjennes så light og crisp ut. Ofte hvis du har litt strammere topper, så kan stengen bli litt topptung. Det er ikke de her. Så det er bare en sjukt bra designet serie, som jeg håper folk får muligheten å teste. Så jeg skal stikke en snartur ut i elva nå. Så nå bruker du kommentarfeltet. Spør hvis det er noe, så lager jeg ordentlig litt sånn dypdykkvideo etter hvert. Jeg trenger også å fiske mer med det her og kaste mer. Jeg skal teste mye linekombinasjoner og sånn neste måned. Så spør hvis det er noe. Linker, info, priser ligger under videoen her. Og så takker jeg for at du så på. Og så snakkes vi i neste video.